tenker ennå, vi vet det. Smir gjerne i kampens sete. Kjapp kontring, skyter vi leder. Møte står der i forsvaret tvete. Kan det være, vil det være tvete, chiksa. Blir John Mendes, tok av oss titsa. Fair play, ikke ufin spill, men kjenner det på kroppen når du stopper. Men hele kampen fokus på ball. Det koker i halm, med støtte fra sal. Mentaliteten samme år i stalen. Vi gir ikke opp før vi handler på palm. Hvem vi? Det koker i halm, med støtte fra sal. Mentaliteten samme år i stalen. Vi gir ikke opp før vi handler på palm. Hvem vi? Vi er bedre.